Martine Lunde og Alexander Sætestøl holder fremdeles sammen etter at de forelsket seg på Paradise Hotel for 3 år siden, og derfor var det kanskje flere enn meg som først ble veldig glade da de så denne videoen på Instagram. Dette er noe jeg har tenkt på veldig lenge, så jeg føler det er riktig tid nå, så jeg tenker å spørre. Hva gjør du? Jeg merker bare at jeg blir mer og mer glad, ikke? At du, jeg vil tilbringe resten av livet med deg. Jeg bare lyst på om du vil gifte badet med meg. Men det er noen som blir irritert, for det ser ut at jeg skal fri til Martine, så det var jo meningen. Alt var skuespill. Jeg har vært sjukt god skuespiller. Om Alex frier en gang i fremtiden, så tenker jeg at det får være opp til han hvordan han har lyst til å gjøre det. Jeg hadde nok mest sannsynlig sagt ja uansett. Vi har jo snakket om forlovelse, men da er det jo mest jeg som prater, for Alex bryr seg helt ærlig ikke så veldig mye om det. Jeg har ikke planlagt i det hele tatt noe fri til Martine enda. Vi får se når jeg blir litt eldre om jeg gidder å tenke mer på det. Og hvis han bruker for lang tid, så tar jeg den saken i egne hender.